Ga meg i Valle, kultur for alle. 26. oktober til 4. november 2018. I år, som i fjor, så er sprekleken i gang! Akkurat som i fjor, så er øvelsene baseret på at vi skal leke på sprekleken. Vi skal rulle på rundballer. Vi skal leke med sandsekker. Vi skal løse memory-spill. Og vi skal ha det veldig moro, tre og tre på lag. Vi oppfordrer alle til å stille lag, unger og voksne. Og håper at vi får nok et år med rekordmange lag. Og så kommer Kjetil Reitan og skal holde foredrag cirka klokka fire. Og da er det bare én ting å si. Velkommen til årets sprekleik! Ga meg i Valle, kultur for alle. 26. oktober til 4. november 2018.